Nå har jeg hatt en halvannen timers tur, cirka, gjennom et naturreservat, Skråstadheia. Det var litt tett vegetasjon her, så det var ikke det beste stedet å vise det. Det er mange fine utkikkspunkter underveis. Grunnen til at jeg ligger vel over denne YouTuben her, jeg får vise deg dette. Ikke spesielt pent. Det er det første sporet av bebyggelse som jeg har kommet til på den halvannen timen. Og mobilmaster gjør seg ikke spesielt godt i naturreservater og i turterreng. Men ok, jeg bruker jo mobilen selv når jeg er her, så hadde det ikke vært for vi som etterspurte tjenestene, så hadde det kanskje ikke vært så mye press på å bygge ut mobilmaster heller i områder som dette. Det er mulig at her jeg står nå er rett utenfor naturreservatet, det vet jeg faktisk ikke. Jeg så i hvert fall at det sto små skilt fra Miljødepartementet når jeg var på vei inn i turområdet her tidligere, så det har i hvert fall vært mye uberørt natur, flott natur å se. Og så er det spor av det som vi mennesker fikser, og det som blant annet er med å etterspørre. Ikke spesielt pent.